Kvært en satanist? En satanist en som tjener satan. Hver finnes tøyr? Du kunne tro at en som var en satanist, ja, vi vet at ordentlig at vår satanister, folk som sier at de tilbyr satan, de finnes. Og leste vi gamla testamentet, så offra de og tilbyr satan. Men Nutja testamentet sier til at tjenere satans kommer inn i kyrkjene. Ja, men det er ikke avlukt satan, kvæt hans mål. Det er alltid vært at øyelegge det som god er fervi, det som god virkar, at spidla det, at korruptera det, og leggja det. At gjøre det, at brøyta det, at brongla det, at gjøre det til noe annet enn hva det er å være. Så at det ikke er satt og ekta. Og Sådana Korint 11 fra 13. Ty jeg slugger er falskere apostlar, svika fotler verskamenn, ombrøydande seg sjálvar ui apostlar Krists, til å si at er ikke apostlar Krists. Kristus kjenner der ikke, tar kjenner ikke Kristus, men tar ombrøyda seg sjálvar ui, tar brøyda seg til apostlar Krists, men tar det ikke. Så sier han, og ungen undran, ungen undroi at det hendur, det er at Satan sjálvur ombrøydist ui ein ljósangel. Satan er myrskursins fyrste, han er tan haksti ui myrskursins rujtje. Guds rujtje er ljósins rujtje, god er ljós, ui hon er altså ikke myrskur, og han er god, okkara god Jehova, han er god, og Satan er høtti ui myrskursins rujtje. Men han ombrøyde seg ui en ljósangel. Og du varst til at ja, Guds rujtje er ljósins rujtje, det vil si at det som kommer ui ljós, eller vil ljós, det som er ljós, det skulle være av gode. Men Satan ombrøyde seg ui en ljósangel. Han byrstist som en ljósangel, men han er det ikke. Du kunne tro at somt vær av gode. Du kunne tro at det kunne se så snar ut. Når grunnen til å si at her til at det stender i Jakobsbraunen, at gode er ånden omveltingars gudje, og han vil kalla vår feir ljósana, the father of lights. Og hva er det så til ljósene som han er feir at? Jeg tror ikke til ønglaner, som er som ljós. Men Satan er en fattlen angel. Men han hever en krefter, han kan byrstast, og han kan suttje ut som han kunne være en ljósens angel. Det her, ta du sørstand og heldur han være en angel fra gode. Han brøyte seg, men han er ikke fra gode. Han er myrskursins fyrste. Og her stender det at her er falskere apostlar som brøyta seg ui apostlar Krists. Og det var samanbore vi at Satan brøyta seg til en ljósangel, men han er myrskursins fyrste. Det vil si som brøyta seg, som spela som om det kunne være apostlar Krists. Det er Satans tænare, og det stender oss her. Vi leser at vers 14, «Ongen undran, ty Satan sjálvur ombrøydist ui en ljósangel». Vers 15, «Tøy er det onge mykje ting hansara tænarar». Hvers tænarar? Satans tænarar. Øystene veri ombrøyder som tænarar rattvusenar. Tar brøyta seg til at så ut som tænarar rattvusenar,
Men kvart det då? Jo, tar vi att kalla er hansara tjänare, satans tjänare. Men tar komma som rattvises tjänare. Men tar det inte, tar satans tjänare. Och kvar komma då? Kvar färra då? Tar komma in i mitten av kristna. Är förförra. Jag har inte varit satan lukt jag vilja görs det. Jo, till akkurat vad han vill. Satan og i sin ønskape, han ikke bare angsten her ute ved sin ønskape. Når han kommer som en armor inn i middelen, Guds folk, og forfører og forpurrer, og lojer. Det det som han alltid har gjort. Det det som han gjør i Edens orstagar. Jeg hever god nu sagt, jeg hath God said, og så sette han spurning ved Guds ord, og koppa i alt. Han lei av træt, og han tog fra Guds ordet, og brøtte det høyla. Og fikk det jeg genga bønt, og i møte Guds bovun. I møte Guds bovun. Tølde deg til å synda. Jeg mener god nå at her, det noe så farligt, og så fikk han det å gjøre, stikk i møte til som god har sagt. Hattir satanistaner. En satanistor i sin nytestamentlige definisjon til en falskur apostel som spelar en rattvisetjänare, men det ikke. Jeg leser i Gjørskveld i Romarbrevn 6. Det som god vil vi okkon. Rom 6, 9, jeg leste etter 1-3. Jeg taler etter hottarleie manna vegna voikløyga kjøttstikkara. Til at ønsk og tid hava lete tikkara limer som tjenarar fyrir eurønsko og fyrir misgjer misgjer. Til at lete sånne limer som tjenarar tja eurønsko. Fyrir misgjer. Fram møyre misgjer, ta vaksbæra til møyre misgjer. En ta såløys nu lete tikkara limer som tjenarar fyrir rattvise. Høylavløyga. Hatt det som god vil, tar vi det omvendt, tar vi det har vendt fra myskrunnen til jaus, fra en syndaløyve til å fylja gode, så skulle vi lete okra limer som tjenarar fyrir rattvise, til å si vi bliva rattvises tjenarar, sanner. Så du tar falsk og satans tjenarar, tar brøytas, tar spela som tar ero, men tar da ikke av sånn. Og du skal nok også sørge til at tar lærersvåner, de som fylger dem, de blir bra av godsøtta, de blir bra av høylaløyga, røynløyga, rattvise, men essensen ut av dem, og i sinne tjattene, så det da ikke. Og i sinne tjattene det myrskursens bøtten. Og hva det? Det satans tennarar. Ljøa grefflet, da. Men Guds ord sier det her. En slugur satanist var Jezebel og Tuyatuyru. Jezebel og Tuyatuyru. Var hun en godstjenare? Hun var i kyrkjene. Hun var i kyrkjene i Tuyatuyru. Hun vittløyde Guds folk. Hun spalte jo en rattvisetjenare. Men hun var en satanist og i årsins fotlaste mersking. Åpenberingen 2:18. Og engelen til kyrkjene i Tuyatuyru skriva, hese ting sier sånner Guds, som hever eie sønne loik, og en loa av elte, og hans føtter loikir fynnun kåpare. Jeg veit verktøyne, og velvild, og tænast, og tryggv, og tolmavtøyne, og verktøyne, og inn sørst du at vera fløyri enn inn fyrstu. Hatt kyrkjene generelt. Hevast hetta,
Jeg har nokkur få ting I møtet her. Jeg tog at du løyverst hese kvinnen I Jesubel, som kallar seg sjálva en profetinne, hun kallar seg sjálva. Men hun var det ikke, hun var ikke en Guds profetinne. Hun var en svikaprofeter, som kallar seg sjálva en profetinne at fralæra, hun skulle ikke sleppa fralæra. Til Guds ord noktar kvinnen at fralæra I kyrkjene. At fralæra og at tøla tænare moinar til å fremja siløyse, og at eta ting slåtteroffra skurgoden. Hon vittløyte hennara profetering, hennara læra, hennara taling, førde til å visse at Jesus Kristi tænare for at liv og synd. Og til det som vi snakker om, til det at tja svika profeton, tja satans tænaren, her sørst du til at endelige urslit I til at de som fylgja døymon, liva ui synd til her de planta I, og tolerera synd, blastempla synd, de toa og toanene, toa de satans megin, og imsun spurningon, brennevun eller ikkje brennevun, liva saman utgift eller ikkje, tåla sodomi eller at stande med ut og her det satans megin. Men det sier seg være kristen, det sier seg være tryggvande, og det stande opp og sier seg være lærere, og det smøylast og kalla seg kristen, og kom I det og vik og tala, skulle ombo det kristne I fargen, det ombo ikke med. Jekvann Zakariasen ombo ikke med, bispor ombo ikke med, her som talaren oppe I luftene, som alltid i kringvarpen, han ombo ikke med. Innsnukter, odlar, tænare satans. Du hva det jo. Tog jeg tar spenna handan veien, tar spenna godløses veien. Men sier seg være kristner. Det det ikke. Så stender her I vers 24, og I breven til Toja Tøyro. Men tikkun sier, og resten I Toja Tøyro, som ongun som har ikke hesa godslæro. Hesa godslæro, hva godslæro? Tja Jesubel. Og som har ikke kjent dybder satans, så er det her var som var utdolka I sermonjøtene, som ikke hadde kjent dybder satans. Det vil si at Jesubel og de som fyllde henne, de skå av nir ui, og de rørte seg ui dybden satans. Det vil si at det var satt nir I godløse, og synd, de levde I synd. Hon stod fram og I møgnøyden og tala I som en rettvisetennare, utan å være det. Så gnudde egene vel, og såg til at disse tingene finnast. Og tja mer at nevna det ved navnet, og poika det ut, og grøya det kunne tingene, søgna det kunne tingene, leta det kunne skilje tingene, til ikke ønskaper. Men det renkvarket til at for at tala så som vi gjør, vi skal nok være kattlet av en satanstjenere, og en ønsinn av med av ditten datten. Jeg vet ikke hva det sier. Jeg vet ikke hva det sier. I 17. Korint 11 ramsar Paulus opp imsar vandar og ting kan være I jøgnen som apostol.
Vi leser det her bare, 17 Korinth 11, fra 23. 17 Korinth 11, fra 23. Det tar tjenere til Kristi, det tar tjenere til Kristi, taler som en dårre. Det til møyra, og i strevun møyra ryseliga, og i flantjun opp mat, og i fangslun møyra tøyun, og i dessvandun ofta. Av jøtun 5 ferir fikk 4 til flantjur, frarokna øyna. Trærøysur til trudjaferir, trærøysur være bardu vi stavun, øyna fyrir være støynavur, trudjaferir loi i skipbrot, øyna natt og øyn dag har vi vært i djupenun, og i feringun ofta, og i vandun av vøtnun, og i vandun av romsmånun, og i vandun av munun egnu landsmånun, og i vandun av tommen høytnu, og i vandun og i steinun, og i vandun og i øyune, og i vandun og i sjøvnun, og i vandun mittlun falsbrøvur. Falsbrøvur. Hva det for nekka? Ja, men det folk som i middelen til kristne, som sier seg være en brauer. Sier seg være en brauer. Men ikke falskur. Han sier seg være en brauer, men egentlig han det ikke. Han svøyker, en sløyker svøyker, og en sløyker sier seg være høyleien, rattvisan, datten, alt det her, som en kristen øyre være. Men så han det ikke. Og det er det som vi leser om i 4 Korinth 5. Vi leser om i 4 Korinth 5 at det er folk som kallar seg brøver, men liva og siløse. Vi leser 4 Korinth 5 fra vers 9. Jeg skriver i tikkun og i en epistle, ikke at samleast vi siløysingar, tau ikke saman omtidje vi siløysingar hesa heims. Edla vi hina gurju, edla peninganøyarar, edla vi avgoda durskarar, til ta høyde til norsk at færi ut ur heimen. Men nu har vi skrivet tikkun ikke at halda samlea, ikke hava samfella, nekra mevur som kallavur en braur. Han vil kallavur, ta kalla han en braur, vil kallavur en braur, veri en siløysingur. Han vil kallavur en braur, men han en siløysingur. Det ikke det at han snava i øyna fyrr. Men han vil til, han djever seg til det. Viverande. Han regulert en siløysingur, her. Edla gujriur, edla avgoda durskare, edla en illemælsmævur, en backbøydare, ikke en som konstaterar sannlagan om tingene, en lignare, en backbøydare, illemælsmævur, edla en drittjumævur, edla en peninga nøyare, vi en slukun nøy, ikke at eta, og ikke samfunnet heva vi en slukan. Kvui, tog at du vil smitta av ravnen. Til det som stendur her, at vi skulle rønsa ut det gamla surdøgje. Det stendur vers 6, hvis vi lukka lesa det. Rønsa ut tess vegna det gamla surdøgje, at tid med å være nudjur klumpur. Nå i vers 6, tykkar rausan ikkje gau. Vita tid ikkje at å syndur av surdøgje surgar allan klumpen. Hvis vi tåla og tolerera synd, ikke til at mennesker vågt og snavar, men gjerna vil og strujist og tog hjelpe du, og tog en hjelp som du vøyde du, hon nyttar, han røyser seg, og så han vil genka, det er bare at han strujist, han vøyker, nøy, heter han som sier seg være kristnan, men han forsværer synden, han elskar, han vil syndena, han verger syndena, og han lever, og som fra alle så lever han bare i syndene,
og de som har vi en slukan å gjøre, de vil smitta av noen. Jeg ser slukt. Men som kallar seg brøver, så vidja du der. Og så vil jeg da bare trutta flaskene opp på det. Åpna køleskapet, sagt hva i køleskapet noen, vil tjeva. Så har du en flaskestandard i køleskapet noen. Og tar vi det vel av at du drekker slett ikke. Og så danar det even nå, altså flaskene som, altså ølflaskene du såst under her, at det var ikke så som onker annar hei drutje som hei vitja, han nøy, som jeg en drekker åpenbart. Han skal øydes for å være en brauer. Og nå røyner han a dolka til. Han vil dolka til. Ta fettle 5 år for mer. Hette slett en brauer. Så best jeg halde meg vekk fra en mann og ned. Vi skulle ikke ha samla, vi skulle ikke ha nekka samfunnet om vi en mann som kallar over en brauer, men Han kallar seg en brauer, og en brauer er å være høylaver, rattviser, røyner, virkelige. Til en brauer. Men hvis vi sutja at han ikke så, han vil tidsi nekko på seg, hadde påtidsi, hadde ikke ekta, så skulle vi skutja hans lykan, tog han ikke en brauer. Vi skulle så gong eta vi en slukon, stendur her, vers 12. Til hvert hev jeg at gjerra vi a døma tøyr øysten som utanfyrir. Dømer ikke tid tøyr som innanfyrir, men tøyr som utanfyrir dømer god. Men vi døma tøyr som innanfyrir, dømer ikke sier en endelig en døm, men dømer og sier varskat, hesten ikke en brauer. Du måst komme her til at du sørste. Vi kunne ikke være så bøyt og blind av å kalla til brauer som ikke brauer. Og halte det var sint at vi behøver via det og kanna det og komme til en ny stov og si at det var skatt, det ikke en brauer. Det må vi kunne gjøre og kjenne en brauer fra en falsk brauer. Ja, kunne vi det ikke til, så vi alltid vanta. Det vandasamt. Paulus sier det, vi løs der, Johanne, at han ramset det opp middelen ringast og vandan han vært ui, det var ui vandun middelen falsprøver. Vers 13, men tar som utanfor dømer god. Tessvegna bøyne borstur tikkara middelen ufra, han da vanda person. Bøyne borstur, tikkara middelen ifra, bortsett urtikkun, fra tikkara mittu, handan vonda person, en undan person. Kvann? En satans tænare. Som brøyde seg sjálvan til en rattvises tænare. Han sier seg være en rattvises tænare. Hvordan kan du kjenne en rattvises tænare? Jo, han inner rattvise. Hans versk og rattvis. Sånn kjenner du en rattvisestænare. Han sier seg ikke bare være rattvisgjørdan trygg og her vi punktum. Nei, jo det han. Og en sann rattvisestænare, han rattvisgjørdan trygg, men han rattvisgjørdan, så han rattvis i seg, og han vil elska rattvise. Det var det som vi løs i Romerbrevet 6. Vi skulle vøyta okra limer, lete okra limer til å være virkare av rattvise, og det skal løya til høyla løyka, så vi vil være høyla av mennesker. Verulige og av sånn. Og dette ikke gjerningskristendommer. Nå heter det å være sann og kristen. Det måste du også tja. 1. Johannes brev. 3:8. Fra 6. 1. Johannes brev 3:6. Eller fra 6. Hver som helst u verande i honom syndar ikkje. Hver som helst u syndar hever ikkje seg god, og heldur kjent han, at det skal du skilja rett,
Det er ikke det at du ikke gjør til øyne så sint nekran tog. Men det er det at du hever det som du stevner med i hjertan og ut her. Hva er galtande innan ut her? Ta i satt skal være satt. Hever du det for eia ikke sinta, og hugsa du det, jeg sint ikke. Jeg liv ikke sint, jeg innskje ikke sint, jeg hate sint, jeg vil ikke sint. Hate det, stevne mye. Det er akkurat som en rauersmæver og en kapprørebatte. Han fær seg stevne og så et hus, og så helder han til tvåst. Han hever til, og så helder han bøynakhaus. Til til, nu er jeg Guds bad, nu sint jeg ikke mer. Jeg har lagt det her gamle rom, det er ikke jeg mer, jeg finner ikke noe natur, noe langsul, noe herre. Noe herre, en høyleien herre. Men herre er god, og han bor i mer. Og nu sint jeg ikke mer. Hatter det. Hver som helst vil verande i hånden sintar ikke. Hver som helst ui sintar, hever ikke se han. Det er hatter øyn som hever sintina som lufstol. Det er ikke det at han gjør en veikar stund snavaie og kom til å gjøre sint. Men så en grad han bøgde seg og vendte seg omfra det, og så gjør det han ikke mer. Han rattet i kausen av at det var fall, men det var ikke han. Men er det øvut? Er det to, og det blir vi å være to, og du kommer ikke bort ur det, og du vil det ikke. Så er du ikke så god, du kjenner ikke god. Luttle bøten lette ångan mann vidløya tikkun. Han som gjer rattvise er rattviser. Han som gjer rattvise er rattviser. Det er ikke gjerningskristendømmer allikevel. Men hvordan skal man døme om hver er rattviser og hver ikke er, og hver er en rattvises tænare, og hver ikke er en rattvises tænare? Ja, det er han som gjer rattvise. Han som ikke lujer, ikke stjeler. Altså, han er en høyleia medfyr. Høyleia medfyr. Rattvise er høyla løgje, i botten og grunn. Rattvise er at gjøre ratt. Og hver malestokker er til det, er til det tutsi bøyene. Ikke til 613 levitske launar, nei til tutsi bøyene. Lukka nek som fingrarna kjadar. Fingrarna kjadar. Og vi tås ikke om at halda Guds lov for jeg blir frelst, vi tås om at livet rattvust, livet høylagt og rattvust, som er Guds baden, som er frelst. Av nå er vi trygg, vasku Jesu blåe. Hvordan skal det liva? Ja, det skal liva høylagt og røynt. Og det hever en mat, det kan matast. Det hever centimetermål. Vi tog ikke strykene. Han som gjør rattvus er rattvusur, enn ta ens og han er rattvusur. Hvor han? God. Enn ta ens og han er rattvusur. Han og fremur synd, he that committeth sin, er av djevelen. Det er så einfalt. Og så øyne til at øyn som tåsar fyrirtøy, han kanskje er ikke utøy, men han blir spurtur, hva heldur du? Hva sier du med det her? Ja, hva skal jeg nå si? Hva løyser seg best som her? Jeg har en menighet ved 300 folk, og jeg vet hvordan her er køst, det er som er fjøs, køsta skite, ikke bare ut i kraukunnen, men alle sted. Og jeg er vel domtur, jeg skal selge en bok om Are, og ditten datten, og hva skal jeg nå si? Ja, så fer han sånn her, og så, ja, så visste du ikke rettelig, ja. Etla han, ved en smøyle og en av sånn tøvnalei sier, han simpelthen gjør et satanist svær, men maskan var som om han var kristen. Satanister. Jekvann Zakariasen. Han er satanist.
Han og fremur synd av djevelen. Du djevelen syndar fra opphavet. For i hetta endamål var sonur Guds til kjennargiven, at han måtte øyeledja verskene tja djevelen. Ja, øyne hver som trakkar fram, og blir spurtur om ringastu stø og ringastu fyrirbygder. Han kjendur i landen som ein. Ja, og i egen og nekvun som omboende kristendømmen, omboende det kristne, og så endelig sværet, til nei, han var ikke med oss nær. Hatt alt i orden. Ok, sjalt det kristne, halte det vias nær. Ta det blir en saltleis. Jeg kan Zakariasen, du en saltleis ur devil. Du kan vente annars du ikke til annet enn å være blekkaur ut og trakkar under mannaføtter og alltid stakkala vatten som fyllt noen. Vers 9. Hver som helst og føtter av gode, fremur ikke synd. Så er det å fremja til bare å gjøre, men til at virka fyrir tog. Ja, men du kan godt være som så tilsynelatende, du vel å passe på at det ser ut som du har plettfruer. Og fyrir myndalig borgare, ikke skildur og alt det forskjellige. Og så tåsa du handaveien, men så tåsa du òsne handaveien. Og en likla støve så blir du spurdur en kritiskan spurning, men du har ikke salt ut der til at djev et ordentlig svær som ordentlig slær fudgendan av ende som David vi en støyne i ende av Goliath. Du har ikke rett svær at se sannlagen om tingene. Nei. Det øyneste som ealmal, hjertemal, til at du skal bevare ditt egna skinn, ditt navn, ditt frema. Ditt frema. Det nekv av oss her. Det rettelig nekv av oss her. Jeg orker ikke fyrir, altså. Hver som helst føtter av gode fremur ikke synd. Fremur ikke synd. Tog at han sa sa veru verandi ui honom. Hva sa jeg? Guds år, styrke det. Det ikke bare at du har hørt, jeg vet at det her, nei, det at du gøymer det, du øyer det, og livet det, og elsker det, og etter det kvønt det, og du kan ikke leve en løt utan det. Så han sa veru verandi ui honom, og han kan ikke synda. Av til at han føtter av gode, han kan ikke. Det et eller annet som helter honom. Og som sagt, det ikke til at han ikke kommer til å synda nærkant tog, men det som det til at det som jeg sier, det er som helter der. Du vilt ikke, men det god som virker ut her, at vilja og at virka. Og også ikke vilja og ikke virka, vilja ta rätta och halt nej jag vill att det är. Jag vill inte anna. Det är det som jag vill. God och lagt ut det. Det är han som virkar och bäja vilja och virka ett sån goda tacka. Det ska skriva. Och är du vojker och du är inte kommen här till så be god. Be han virka då ut, be han virka ut här fullbygg vid verk. Så du blir sterskere. Og i hes, nå det vers 20. Han kan ikke synda av til at han fødder av gode. Kan ikke. Jeg opplevde av mengan at man vil kanskje hala over. Jeg kan ikke etter sånn her. Jeg kan ikke fære her. Kan ikke takka lot i sånn her. Kan ikke.
Tog at han nudja naturen, det endefødda menneska, til det som har mæta og mæta, og i fyrsta år. Og det er bara tidsi iver, og hitt har vi svalta og hel. Og hel. Altså, til deis, du varst. Ja. Amen. Så det vers 20. Og i hesun det bøtten Guds eisun. Hør nu, og i hesun det bøtten Guds eisun og bøtten djevelsens. Altså, vi hesun, eller av hesun kjenner du Guds bøtten og bøtten djevelsens. Hør nu. Hver som helst og gjer ikkje rattvise ikkje av gode. Og heldur han som elskar ikkje brauersun. Men her skal du skilja at det sannur kærløgje. At det snakka lauter. Og jeg har sett her og gjør noe mitt liv, at da jeg alt via og gjørst opp, så det høver ikke de som søtte seg elskar meg og snakka og søtte det og skulle djeva meg og alt være så rævlig. Da jeg alt var gjørst opp, da elskar jeg meg slett ikke. Da jeg var skøyglaver og frafattelen, da kom ungen av tøymen, ikke øyn, at oppsøkja meg, eller vidja meg, eller hjelpa meg, eller spyrja etter meg, eller nekka som helst. Men, onkur mever, som alla tøyna, alt mot kristen liv, òsni Arne Skøygla i fall fra i 6 år, han var alltid strengur, formenande, og bæra Guds ord, det stendig skriva. Han, ja, en sluike med over hukte mig i egen i østene ta det ikke stå vel til. Og egen var ikke brøtt, du varst. Altså, og han sier til, gavit, humpuk og bras, kara bokvald. Og så gjør man da opp, hver det nå som gavet med? Hver det som elskar meg? Ja, jeg har sett det. Sannur kærløgje ikke maska. Han var vi, han fettler omkant til borster. Fettler omkant til borster. Du gjevst ikke at elska hvis du elskar. Vi leser atter vers 20. Og i hesun bøden Guds eisuin og bøden djevelsens. Hver som helst, og gjer ikkje rattvise. Vi snakker om det her. Vi laust her i Romerbrevn 6. Lukka som vi gav synden i okra limer, og tjener til deia, Nå skal vi bjau okra limer fram, som tjener til rattvise. Vi skulle bjau okkon, god i okkon. Fram høyla løyka. Unto holiness, til endamålet, til her du kommer til. Og løy tar rattvus en som morgon glæman, det lusnar inntil til alljøs dæver. Årtusen og 4 Løy henne rattvus en så. En klare dæver, det kostar stendur. Halleluja. Ja. Rom 6. Nøytja, vi leser døgnet fra 13. Jeg taler etter hottarleie manna vegna voigløyga kjøttstikkara. Til at ønsu tid hava lete tikkara limer som tænarar fyrir eurønsko og fyrir misgjir, etmøsje til, allan vegin til. En ta såløst nu lete tikkara limer som tænarar fyrir rattvise, høylaløyga. Søkje fri vi allar menn og høylaløyga, utan kvann ønske mever skal søkje herran. Og vi skulle fullkomma høylaløyga bæg og anda og av kjøtt. Ja, kjøtt. Det er det.
Det dreier seg faktisk om at liva det ut som du erst. Jeg har sånn sett det sånn fyrir meg at ta du støyper nekka, så setter du formar opp, du skal støype et hus, hette sålesan skal det så ikke ut. Og så setter du så formarna opp standandet opp mot hver øren, og så kommer dævren her som betongbilen skal, kommer her, og så blir det støyt ned ut, alt det der. Og så fyllest det opp, og så tattna det i 5-8 timmar, og så begynner det harna, og så får det form. Jeg har sett det sånn fyrir meg at Guds nøye og Guds år som vi er gyten av, at det som formar, det var men huset skal standa. Men forman i seg sjálven er ikke, men så skal okkur støydast ui. Guds liv, Guds ante, ver støyt ui. Men tu erst huset, tu erst det som skal standa. Ta så alt vi tidsi av, hikk hva god har skapt. Hikk, god kattleida høylagt, god kattleida rattvust, og enda vær. Han røstet det opp ur ånken. Og hikk hva det nå er det som det øydes for å være. At det ikke bare et øyde. Det høylav skulle være høylav. Det rattvust gjør det skulle være rattvus. Ja. Livet det som det er simpelthen at livet det som du erst. Og ta her som vi løser Jan at kan ikke synda. Han som er født av God kan ikke synda. Det er til at God sier det vera og du vorst hvordan han ser det nå. Han ser meg ikke som at her. Og han sier at det er slett ikke det som er overvær. Nå er jeg hetta, nå er jeg høylaver, rattviser. Og så er det til så stender du i for av sånn støvun. Hva gjør det nå? Hva er det fyllt nå? Lever som det gamla, eller lever som, ja, men hva er det nå? Og ta det ganger opp for der at, ja, men nå, god du skapt nekka nytt i meg, nekka høylagt, nekka rønt. Og du veler til, ja, men det er det som gjør det. Og ta det kommer her til, ja, det er det som gjør det. Og i Kristi, av nøye, vi trygg, altså det var ikke, det er som to stapler på bøynene. Nei, god du gjør det her. Ja, men det er det som gjør det nå. Ja, men hvordan handler jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hvordan er min feir? Han som er hittet på, han som er sutt i Guds åre, som spekler seg ut mot meg, og som er brøydest fra dør til en sånn moment. Og Efesus 4 vi skulle vekse opp til fotla menneske, opp til høtte som er Kristus. Men så lykkes vi mer og mer hånden. Og han er rettviser. Han er ikke nekkar hyklare. Han er ikke nekkar liknare. Han gjør det rettviser. Og elskar av sonnen. Av sonnen. Og Jesus som er røynaste og skøyraste kærløyge, han harsteg. Han harsteg Petur. Han harsteg folk i høylund, og tun hyklare, sier han bare. Tun hyklare. Thou hypocrite. Han var ikke til å jonglere vi. Han var ikke til å snurre med fingrene her. Rom 6, fra 6. Vidande hette at okkara gamle mævur, okkara gamla menneska, krossfestur vi honom. Mot gamla menneska krossfest, det som krossfest det dett. At syndaligame måtte være øyelagt. Syndaligame øyelagt. At herfra vi skulle du ikke tjene synd. Jeg skal ikke tjene synd. Niksan biksan. Til at han som deigur frujavur fra synd.
Sint kan ikke, hun nærster ikke han som deier. Hun kan slett ikke to igjen. Nå, om vi være deier vi Kristi, tryggva vi at vi skulle øsne liva vi honom. Vitande at Kristus, verande røstur fra tømmen deio, døyr ikkje møyra, dei hever oi møyra herradom i iver honom. Tog at oi at han døy han iver sint øynafer. Men oi at han lever han iver gode. Loikaløyes rokne tid øysne til kun sjálvar at vera deiar ui røynd og veru iver sint. Likewise reckon ye also yourselves to be dead, indeed, ui røynd og veru, indeed, unto iver sint. Rokne til kun sjálvar at vera deiar ui røynd og veru. Sars du, her blir vi teologi til praksis. Det er ikke lydig at du først til Amerika og lære teologi i 6 år, men så er du en hykklare lort enda klodde, og en satanstennare. Det er ikke lydig. Jeg var en helvetsprofeter, Zachariasen. Det er ikke lydig kan se der. Haler alt landet til helvetes. Dei er og røynt og veru i for sint, men livande i for gode. Jøgnen Jesus Krist var han herra, livande. Rokne det kunne at vera. Sars du, det som du først er rokna til at vera, det er ikke bare til at du bidler deg nekka inn, eller du får ramsa nekka, eller du bare manna deg opp til nekka. Nei, du blir øynjur vi gode. God sier til at du erst hett og hetta. Og i Kristi er røynur, høylaver, røynsaver, fyrirgevne vaskaver, røynur. Er det det? Ja, det er ikke. Det er jo for sint skal ikke langt valda mer. Med gamla mennesker i krossfest er nødt skapninger. Ta det ganger opp for der, at det er det som du erst, så er det formaner litta de opp, betonje vil stått ui, og du vekser opp, og så tar du i Guds år, du er blitt øyne ved Guds år har litt opp her, så kunne formaner kanskje tekkast av, og så stender den ikke her. Hva stender her? Det er det som Gud sier fra byrjan av. Men det er utrolig at det som Gud sier om vera i Kristi, det er vi i Kristi. Det er ikke tog jeg videre komen, men vi skulle være ahoa, vi skulle være villig at komme her til. Det er det som han vil. Men en som vil være frelster i 30 år, og har lært nek, og kanskje har ordentlig lagt seg etter en halvganar veien, og lever høyla, og bønar mennesker, og et helligt menneske. Han er ikke mer høylaver enn en nøy frelstur, som han ikke vet. Nøy frelstur. Ja, men det vet jeg vet. Det er det som halkar til Jesu blod. Men den nøy frelste, han må altså byrja sigva til sånn, og røysa seg opp, og genga, og du vet. Han kan fattla fra. Men han er ikke, han lykker høylaver, eller lykker, og Gud sier jo, det som er, det er i Kristi, eller ikke i Kristi. Om nekar med over være i Kristi, han er en utskapninger. Gamle loter er farne bostor, så alle loter er varne nødger. Så er det 5-16. Amen. Ja, men Kjur, du måste ikke nevne folk ved navnet. Det er ikke pent. Det er ikke politisk korrekt. Det er ikke høfligt. Det er lydelig samfunnet. Det er ikke gammelt å nevne folk ved navnet da du avtaler. Jo, det er rettelig gammelt. Det er jo 2000 år gammelt. Det gjør det Paulus og i Bibelen. 4 Timotheus 8 fra 18. 4 Timotheus 8 fra 18.
Hesa avlegging lydje ter til, sonur mun Timotheus, samsverande vi profetiene som fører over av te, at du vi tøy måtterst krutja øyna gaua kruksførslo, haldande tryggv og gaua samvisko, som sommer hevande lagt borstur vi vujande tryggv, heva li skipbrott. Av kvarjon Hymeneus og Alexander, han nevner tvær her. Kvarjar har givet opp til Satan. Jeg tar meg å lære ikke at godsbåta. Tar et lik skipbrott av trunne. Tar farne skøyver. Paulus har givet opp til Satan at han måtte lære ikke godsbåta. Ikke teka Guds navn av sina tunko og liva og tutja seg som det gjør det. Han nevner vi navnet, og i breven her, heter personer, det er ikke deier. Han nevner vi navnet. Ja, hva ta? Johannes apostel, 3 Johannes brevet, vers 9. Jeg skriver i kyrkjene, men Diotrefes, som elskar at hava hina fremst og støv og torra mittlun, teker ikke med til okkon. Hvers vegna jeg komme, ville minnast hans gjerri som han gjer, pratandi med til okkon vi illvilja som en årun, og ikkje nøgtur her vi, og heldur sjálvur teker han med brøren, og noktar tøymun som viltu, og kastar tar ut ur kyrkjene. Han nevner en som heter Diotrefes, og han sier sannløygan om han. Han elskar at hevene fremste støv, og teker ikke med til okkon. Og så sier han, om vi kommer, så vil jeg minnes hans her ytterligere. Til hvis han kommer, så får han at urettasett han. Han får urettasett han, Johannes apostel. Og han nevner han ved navnet. Han nevner han ved navnet. Og dette altså ting som vi kommer just tøymon, altså han skriver ikke om hver annan. Nei. Det er det. 17. Timotheus 4 Tudjo. Tog at Demas hever ivergivet meg. Han nevner han ved navnet og sier han har ivergivet seg. Hevan de elskar enda nuverande heim. Han dealer ikke sannløygan. Demas elskar enda nuverande heim, og han ivergav Paulus. Og ferden av sted til Thessaloniko, Crescens til Galatio, Titus et Dalmatio. Øynans Lukas er kjam her. Så vers 14 her. Alexander Kopersmyr gjør det mer negvilt. Herren endur aldri honom samsvarande vid verskansara. Han blir ikke godt for henne, men Herren endur aldri honom. Ja, hvordan var hans versk? Hans versk var ønt. Han gjør det Paulus og negvilt, så sier han, men Herren endur aldri honom samsvarande vid verskansara. Men Herren endur aldri honom ilt for hans versk. Ja, hva et annet ta? Man ber ikke Herren signa ildgjerrar. Det gjør man ikke. For ikke med å gjøre. Det vil si at det er sjåvande en grønnså i middelen. Det stender vi skulle signa det som banna okkon og sånn ekka. Til at feir okkar i himmelig, han lett det regna at det idle og det gau og så er. Vi skulle... Men det er alltid tvåst. Men ja, Jesus signar ikke øynkvann. Men hans natur er signa mer enn hit, men hit kommer også til skjønt der, og det er hit, og på sitt plass. Det er det som folk må då skilja. Det er ikke bare åkt, ikke alltid. Anko det er da god over grønser, hva stod det? God over grønser. Og tog hans færre iver om grønsene til gode. Her til ikke langer, han sitter et marsk i sanden. Her til ikke langer.
Paulus, du måste ju nämna folk vid namn till att folka lite. Ja, det ger han i 4 Timoteus, 17 Timoteus 8, 15. Hetta tu vorst at allir tar som i Asio vendir burstur fra mer. Av hverjun Figellus og Hermogenes. Han nevner han alt atturtvar vi navnet som hadde vent honom bætje. Der hadde du altså vent honom bætje. Det var altså det kunne bare takk på seg sjálvar. Men så tåsar han vel om øyn her, Herren Jevi huset og Nesoforus nøye. Til at han ofta endurluvgei med, og skammeist ikkje vi lunche møyna. Men tog han var i Rom, løyde han meg opp, ser utningsligane, og fann meg. Herren veit i honom, at han må finna miskunn av Herren og hinnom degi. Sars du? Herren veit i honom, han må finna miskunn av Herren og hinnom degi. Hinn med som i Svidjan, Alexander, eller hva han er. Kopparsmyr. Herren ender gjald honom samsvarande vid verskansare. Apostlane var snakka nisser. Rattliga saltair og knaier knorlar.